Norges mest populære MOOC i forhold til studiepoengsproduksjon, IKT-MOOC, har endelig fått en oppfølger. Vårsemesteret 2016 tilbyr Høgskolen i Østfold sin andre MOOC innenfor IKT for lærere. Muligens har du allerede tatt IKT-MOOC på innføring i IKT 15 studiepoeng. Nå kan du også ta oppfølgeren, pedagogisk bruk av IKT, og ende opp med 30 studiepoeng innenfor IKT og læring. Vi bygger videre på vårt suksesskriterium med bruk av video og tekst, og at alt pensum er i selve MOOC-en, at du ikke trenger å kjøpe noen bøker ved siden av. Og vi holder fleksibiliteten også ved like, og vi kaller oss også nå en grønn MOOC. Grønn MOOC fordi at du på ingen tidspunkt trenger å sette deg i bilen og kjøre til Høgskolen i Østfold. Alle læringsressurser, alt som skjer over nett, selv eksamen, sitter du hjemme i din egen stue og avholder. Da skal vi se på hva innholdet i denne neste MOOC-en er på Høgskolen i Østfold. Den er nemlig delt opp i 6 moduler som du ser på skjermen her nå. Og den første modulen har vi kalt IKT og læring. Den er laget av Odd Eriksen og går gjennom læringsteorier og hvordan de fungerer i forhold til IKT og læring. Sammensatte tekster har Magnus Nord, altså meg, laget. Den er en modul der man ser på muligheten å gå fra typ vanlige kompendier og bruke andre teksttyper som lyd, video, til å skape et bedre pedagogisk resultat. Både for lærere å produsere for elever, men også elever å produsere egne sammensatte tekster. Modul 3, den heter digital dømmekraft og går på hvordan fungere som ungdom i en digital verden, både som elev og som lærer. Den er laget av Eva Brattvold. Modul 4, den heter vurdering for læring. Den er laget av Nils Håkon Nordberg og Ingebjørg Sæbø, som går på hvordan man kan bruke vurdering til å oppnå bedre læringsresultat hos elever og studenter. Modul 5 er digitale tester, laget av Magnus Johansson, som går på hvordan stille de gode spørsmålene, veldig da knyttet opp mot modul 4, vurdering for læring. Og sist, men ikke minst, så har vi modulen Flip Classroom og videobasert undervisning, som også undertegnede Magnus Nord har laget, der man lærer å lage undervisningsopplegg basert på at man lager små videoer, og hvordan man skal da organisere læringsaktivitetene på skolen etterpå. Det er modulene våre. Alt dette her skal leveres i en eksamensmappe, og den ser ut som dette her. Vi kan si at vi har 3 forskjellige nivåer i denne eksamensmappen. På vurderingsnivå 1 er det multiple choice. Vi kan si at teksten er bygd opp sånn at det er tekst og video, og så får du hele tiden en typ sånn 5 spørsmål underveis i teksten, og så er det tekst og video, og så er det 5 nye spørsmål. Sånn er hver modul bygd opp. Da er det sånn at til slutt i hver modul så får du en slags modulprøve, der vi trekker ut 20 av de spørsmålene du allerede har hatt i modulen, og det kan variere litt av type modul og hvor stor den er, men det ligger som regel et sted mellom 20 og 40 spørsmål i hver modul, og da trekkes det ut tilfeldig 20 spørsmål som du må ha 80% riktig på for å passere multiple choice eksamen i den modulen. Og det er 1 eksamen per modul på alle 6 modulene. På skjermen så ser du et forslag til progresjon, hvordan vi mener du bør gjøre dette her. Det er selvfølgelig frivillig denne progresjonen på nivå 1 på vurdering, men vi anbefaler deg absolutt å følge denne progresjonen. Dette er individuelt, men vi anbefaler alle studenter å gjerne jobbe sammen med andre når de jobber med denne IKT-MOOC-en. På nivå nummer 2 så har vi peer review, eller på norsk så kaller vi det medstudentvurdering. Og medstudentvurdering, det har vi på modul 3, digital dømmekraft, og modul 4, vurdering for læring. Det vil si at den ene uka så skal du levere en besvarelse som 2 medstudenter vurderer ut fra vurderingskriterier, og gir deg tilbakemelding godkjent, ikke godkjent, i forhold til denne innleveringen. En veldig spennende eksamensform, som da er veldig knyttet opp mot modul 4 og 5
i dette her. Så practice what you preach. Så det som de kanskje fleste forbinder med eksamen, og det to hjemmeeksamener i dette studiet, som til sammen med de to andre vurderingsnivåene den totale eksamensmappa. Og den første eksamen den kommer allerede i uke 8. Da skal du ha levert et undervisningsopplegg som har remediert en tekst, og den skal leveres sammen med en 10 minutters refleksjonsvideo. På eksamen nummer 2 så det også en digital refleksjonsvideo som skal leveres sammen med et flipped classroom undervisningsopplegg. Disse to eksamene vurderes i bokstavkarakterer. Og vurdering på modul 1 til og 2, altså nivå 1 og 2, det bestått ikke bestått. Men alt må være bestått inne i eksamensmappa for at den totale karakteren blir vurdert. Og disse to eksamenene på vurderingsnivå 3 like mye verdt, altså 50% hver. Og ingen eksamenskarakter blir gitt før begge eksamenene til slutt vurdert og godkjent med gradert karakter. Her kommer et par viktige linker for deg som ønsker å være med i dette studiet. For det første, gå inn på IKT-PedMOOC, bit.ly/IKT-PedMOOC. Da oppretter du en bruker inne i Canvas, som LMS vårt, altså Learning Management System, som vi bruker i denne MOOC-en. Der inne ser du også alt pensum i forhold til tekst og video. Hvis du ønsker å gå opp til eksamen, så går du inn på bit.ly/IKT-PedMOOC-eksamen. Da kommer du inn på en webside som forklarer deg hvordan du fysisk melder deg opp til eksamen. Men merk at du må melde deg opp til eksamen for å kunne ta eksamen. Og fristen for å melde seg opp til eksamen, den satt til 1. februar 2016. Vi oppfordrer alle som interessert i dette studiet å gå inn og bli medlem av Facebook-gruppen facebook.com/groups/IKT-PedMOOC. Der kan du stille ytterligere spørsmål om det du måtte lure på om dette studiet. Og hvis du blir student hos meg, lykke til! Jeg håper du får et lærerikt semester med IKT-PedMOOC.